Det kan ikke være et spørsmål om hvorfor det er viktig at offentlig sektor er transparent. Det er en selvfølge at offentlig sektor skal være transparent. Fordi det offentlige er vårt alles eiendom. Og det innebærer at vi skal ha innsyn i dokumenter, i saker som det offentlige jobber med. Fordi ikke bare angår det oss, men det er vårt. Og når man lager en debatt rundt grad av åpenhet, så mener jeg at vi setter hele problemstillingen mest på hodet. Jeg tror viljen til innsyn og åpenhet er i en dialog med publikum og med pressen. I Oslo nå så er det urovekkende lite journalistikk rettet mot det politiske og mot administrasjonen. Før hadde vi mange flere journalister og mange flere medier som jobbet mot kommunen, og det har vi ikke lenger. Og da er det helt naturlig at kommunen lukker seg fordi den i mindre grad blir bedt om å være åpen. Det synes jeg er bekymringsfullt. Vi har etter hvert hatt noen viktige debatter om åpenhet, og vi har det stadig oppe på agendaen. Jeg ser at stadig flere fagforeninger er blitt opptatt av at medlemmene deres skal få lov til å snakke fritt om det de kan noe om, nemlig jobben sin. Journalister er selvfølgelig og alltid vært opptatt av å få ut de dokumentene de trenger og de dokumentene de ber om. Og så kommer jo alle de som jobber med blogger og er i sosiale medier, også de etterspør informasjon, sånn at det er mange gode krefter som jeg tror kommer til å trekke i riktig retning og setter dette på et rett spor, som innebærer at vi trenger innsyn i saker tidlig, sånn at vi kan påvirke de endelige vedtakene når de kommer. Jeg slåss for åpne politiske prosesser og en åpen forvaltning. Jeg har en fortid fra en kamp for åpenhet i forsvars- og sikkerhetspolitikken. Jeg har ved flere anledninger offentliggjort informasjon den militære og politiske ledelse ønsket å hemmeligholde. Ikke av hensyn til rikets sikkerhet, men fordi offentliggjøring ville synliggjøre at Norge var, og fortsatt er, betydelig mer sentral i NATO og USAs strategi enn det forsvarspolitikere ønsket at det norske folk skulle få vite. Jeg har derfor tilbrakt svært mye tid i rettssalene, og har også tilbrakt et par måneder i Oslo kretsfengsel. Men en ting skal forsvarsledelsen ha. Bevisstheten rundt åpenheten er i dag større hos Forsvarets toppledelse enn i Oslo rådhus. Oslo kommune er i dag en av landets mest lukkede kommuner. Dette har alvorlige konsekvenser, og jeg vil særlig framheve fire. For det første, folk får innsyn i demokratiske prosesser svært sent, og på et tidspunkt hvor saken reelt sett er avgjort. Dette svekker demokratiet. For det andre, ansatte får munnkurv og tør ikke ytre seg. Det betyr at den offentlige samfunnsdebatt ikke får det tilfang av faktainformasjon som ansatte i for eksempel Osloskolen, eldreomsorgen, barnevernet eller rusomsorgen kunne bidratt med. Og for det tredje, at fagfolk ikke tør ytre seg eller ta kontakt med folkevalgte, har også som konsekvens at vi som folkevalgte får et svakere beslutningsgrunnlag. Vi har faglige motforestillinger eller alternativer, ikke blir synlig før bystyret fatter sine vedtak. Sist, men ikke minst, presse og offentlighet hindres i den kritiske kontrollen med hvordan forvaltningen fungerer og hvordan skattepengene brukes. Dette svekker tilliten til kommunen. Jeg har gjennom politiske initiativ fått på plass mange viktige vedtak som har flyttet viktige grenser her, men så lenge vi har en politisk ledelse som egentlig reelt sett ikke ser verdien av åpenhet, vil det fortsatt være nødvendig med en vaktbikkje i Oslo bystyre som slåss for åpenhet.